du som må rygge. Ja, du må det, altså. Ja, men det er jo vi som har hengt. Nei, men de er to, vet du, så det... Jeg tror du må... Ja. Kom igjen, da. Ok. Kom igjen. Kom igjen, da. Vær forsiktig, det er smalt her. Du legger jo... Høyre. Du legger det hardt over til venstre. Hardt over til venstre. Hold på hengeren, da. Ja. Hold høyre. Hvorfor henger den over på andre siden? Bare, ja, men kan ikke bare jeg... La meg få konse nå. Legg bilen over til venstre. Ja. Nei, nå er det jo... Nå er du helt ut på kanten her. Du er helt ut på kanten. Oi. Du må tenke omvendt, Per Ivar. Tenk omvendt. Jeg tenker omvendt. Kom igjen, da. Hva driver du med nå? Ja, men jeg skal bare lukke fram. Tenk omvendt, sier jeg. Jeg tenker omvendt, ja. Du går feil vei nå. Du må tenke omvendt. Jeg bare får... Nei. Det fortaler jeg. Kom og sett deg bak, du. Per Ivar, sett deg litt mer til siden. Så dukker du ned. Helt ned, Per Ivar. Enda lenger.